Tusen takk for prisen. Det setter jeg veldig stor pris på. Her på BI så skal vi forske og vi skal undervise, og formidlingsdelen er på en måte den tredje aktiviteten vi skal være engasjert i, og det er varierende hvor mye tid vi har til det og hvor mye vi har insentiver til å holde på med det, men det er en veldig stor oppmuntring å få en pris som dette her. Som det går fram av juryens begrunnelse også, så finnes det veldig mange gode kandidater på B. Det er mange som er veldig flinke til å formidle, så jeg synes det er veldig stor stas å få denne prisen. Og det er veldig stas at det er så mange mennesker. Noen står der borte, men det finnes helt sikkert sitteplasser her borte. Der er det sitteplasser. Hvis folk setter seg tettere sammen. Dette er nesten som på fotballkamp. Trekk tettere sammen. Det dere skal få være med på den neste timen er altså et filosofisk førstehjelpskurs. Det kommer til å bli en muntlig eksamen helt til slutt. De som består den muntlige eksamen kommer til å få diplom som bevis på at de har vært med på et filosofisk førstehjelpskurs. På vei ned hit så møtte jeg en kollega som spurte om jeg også kom til å dele ut plaster, men det blir ikke noe i denne omgangen. Men det burde jo egentlig høre hjemme i et førstehjelpskurs. Jeg har vært på BI i 6 år. Før det så var jeg 10 år i Humanistisk Akademi. Så jeg har vært omreisende filosof i 16 år. Og hatt gleden av å anvende filosofiske begreper og filosofisk tilnærming til utfordringer i arbeidslivet, og dette kurset bygger på erfaringene egentlig fra denne aktiviteten. Og jeg starter med Sokrates. Alle må kjenne til Sokrates. Han, for godt over 2000 år siden, så gikk han rundt på torget i Aten og stilte brysomme spørsmål, pågående spørsmål, og prøvde å utfordre mennesker på rutiner og vaner som de var havnet i. Og dette til glede for noen og til stor irritasjon for andre. Og det endte med at Sokrates ble dømt til døden. For noen år siden var jeg sensor på eksamen filosofikum i Oslo, og der var det en av studentene som skrev at Sokrates ble dømt til å svelge giftbegre. Det var ikke så ille. Han ble dømt til å svelge det som var oppe i giftbegeret. Men utfallet var i hvert fall at han døde. Men det er en ting som er lurt å feste seg ved hos Sokrates. Om man ikke skal huske, det eneste man trenger å huske fra Sokrates er mottoet hans. Kjenn deg selv. Og det er grunn til å tro at det mottoet betyr mer enn det vi er klar over, og kanskje betyr noe annet enn det vi tenker på når vi leser det. Kjenn deg selv. Nå har bildet blitt borte. Når vi ser dette mottoet i dag, så har vi en tendens til å tenke på, tror jeg... Hei. Hei. Hallo. Så har vi en tendens til å tenke på selvutvikling, og det å kikke inn i seg selv for å finne ut av hvem er egentlig jeg. Jeg har snakket en del med idehistoriker Guttorm Fløystad om dette her, og han er sikker på at det mottoet er blitt misforstått, og at vi misforstår hvis vi tror at det å bli kjent med seg selv, det handler om å reise til skogs og være alene og kikke inn i sin egen sjel og finne ut hvem er egentlig jeg. Det handler om å se seg omkring og se hvem er jeg blant disse menneskene. Hvem er jeg i dette fellesskapet her, og hvordan er det jeg holder på med, avhengig av det andre holder på med. Sånn at det å bli kjent med seg selv handler for Sokrates om å se seg selv i fellesskapet, i familien, i nabolaget, blant kolleger. Hvordan er det jeg holder på med, avhengig av hva andre holder på med, og hvordan det er det andre holder på med, avhengig av det jeg holder på med.
Og hvis vi skal oversette det til mer moderne språkbruk, så vil vi si at vi er relasjonelle vesener. Dette er noe som hjerneforskningen har oppdaget nå, 2000 år etter Sokrates, så vi filosofer sier velkommen etter. Dette har vi visst lenge. Men hjerneforskere ser på hva som skjer med mennesker når de er sammen, og hva som skjer når de er alene, og hvilken smerte det er å være frakoblet, og ikke være koblet sammen med de andre. Det er betydelig smerte forbundet med å være frakoblet eller miste kontakten. Vi er relasjonelle vesener, og på BI, når vi jobber med folk i arbeidslivet, så er vi opptatt av hvordan kan mennesker bli bedre sammen. Og da handler det om ikke å bli bedre en og en og en person, men hvordan kan dette fellesskapet bli bedre sammen. Og det har også betydning for hvordan vi ser på ledelse. Noen snakker om lederutvikling, og da høres det ut som utvikling av en og en og en og en person. Men et perspektiv her er at ledelse er noe som foregår mellom mennesker. Så ledelse er noe som foregår mellom de individene og sammen. Og da får man en helt annen søkelys på hvordan er det vi kan bli bedre sammen, og hvordan er det vi kan få til det vi prøver sammen på en helt annen måte. Og da handler det om å se på det fellesskapet. Det er flere av dere som vet at jeg, en gorilla har fulgt i mine fotspor, eller jeg har egentlig fulgt i gorillans fotspor de siste 10 årene omtrent. For 10 år siden så kom jeg over en veldig spennende liten film. Den var i 1 minutt omtrent, og den er laget av en amerikansk psykolog som heter Daniel Simons. Den viser noen ungdommer som spiller basketball til hverandre. 3 av dem har svarte drakter, og 3 av dem har hvite drakter. De beveger seg rundt på et lite område, så stort som det her omtrent. Og publikum får i oppgave å telle hvor mange ganger klarer det hvite laget å spille ball til hverandre i denne sekvensen her. Og hvis man er veldig konsentrert om tellingen, så kommer man til at det er 15 pasninger. Og så får man det til, og så blir man, yes, jubler, jeg fikk det til, 15 pasninger. Og så kommer spørsmålet, la du merke til noe annet underveis i filmen? Og noen sier at de synes de har sett en svart skikkelse som har beveget seg over banen. Så det må vi sjekke, så vi ser på filmen en gang til, og da er det sånn at halvveis uti, så spaserer det en svær gorillaskikkelse inn i bildet. Den spaserer langsomt inn, stiller seg midt i bildet, slår seg på brystet og marsjerer langsomt ut igjen. Og når du ser gorillaen, så virker det helt absurd at du ikke så den første gang. Jeg pleier å legge inn et konkurranseelement, hvis jeg sier til økonomer at dette her pleier ingeniører å være veldig gode på. Da er det i hvert fall ingen som ser gorillaen, for da skal det ikke være noe dårligere enn de andre. Jeg har også vist den for fjerdeklassinger, unger på skoler, og ungene er forbløffende gode til både å telle riktig og se gorillaen. Så jeg forteller dem at her er det noe dere får til som de voksne ikke får til. Da er de ganske fornøyde. Sier yes, dette er vi gode på. Men for meg så har dette blitt et bilde da på de tingene vi ikke ser i hverdagen vår, fordi vi er så konsentrert om arbeidsoppgavene våre. Vi kan være så innkjørt i noen rutiner og vaner at vi ikke ser gorillene. Det er fort gjort å bli blind for gorillene. Og da jeg var ferdig med doktorgraden min på Blindern for 17 år siden, det første jeg gjorde etterpå var å gå inn i ny jobb, og jeg skulle begynne å jobbe i Gelmøyden Kise. Det var en ganske brå overgang for en naiv filosof, rett inn i næringslivet der, og jobbe under Hans Gelmøyden. Det spredde seg en viss uro blant kollegaene mine på Blindern da de hørte dette her. Så en av veteranene i miljøet tok meg til side og sa at han måtte fortelle meg noe. Så gikk vi på kafé sammen og satt og drakk kaffe, og så sa han, jeg må fortelle deg en historie fra min ungdom. Det var, jeg reiste tilbake til hjembygda mi, og der jobbet jeg en sommer på slakteriet. Og første dag på slakteriet var et sjokk, for der dyra ble behandlet så dårlig. De lå og halvdøde dyr på bakken, eller de ble slept halvdøde langs gulvet, og blodet fløyt. Og jeg var sjokkert, og det virket som ingen andre så det.
De andre snakket om fotball og fortalte vitser til hverandre og var helt blinde for det dyra måtte gå gjennom. Så jeg tenkte, hva skal jeg gjøre med dette? Hvem skal jeg si fra til? Og så sier han at han fant ikke noen å snakke med om dette. Og så gikk ukene, og så mot slutten av sommeren så var han også blitt blind for dette. Så han drev også da og fortalte vitser og snakket om fotball mens dyrene lå og blødde ihjel beina deres. Og da tenkte han på det etterpå, at det var ganske sjokkerende at hvor fort det gikk at jeg ble blind for dette. Så kollegaen min sa, og god lykke til hos Gelman Kivsø, sa han. Han sa ikke noe mer enn det. Så når jeg treffer folk i arbeidslivet, så forteller jeg denne historien, og forteller om gorillaen, og så prøver jeg å finne ut hva kan være gorillaer hos dere. Hva er det dere ikke ser eller kan bli blind for i hverdagen? Og jeg har fått mange gode eksempler på hva det går an å være blind for. Jeg har også blitt veldig oppmerksom på at nye folk i en organisasjon kan se gorillaene mye lettere enn veteranene gjør. Så folk som er helt ferske, som kommer inn døra og ikke har vært der før, de har friske øyne, friskt blikk, og ser det som veteranene ikke ser. Og noen organisasjoner som jeg kjenner er veldig gode til å fange opp de observasjonene. De sier til de nye, jeg vil at du skal se deg omkring disse første ukene, og jeg vil at vi skal sette oss ned sammen, og så skal du fortelle meg hva du har sett. Så, til å fange opp disse gorillaene. Og jeg var i Harstad for en stund siden og fikk et eksempel fra en virksomhet på hva som kan være en gorilla og hvordan det kan oppdages. Da var det en ung mann som rakk opp hånda og sa at jeg har jobbet 2 uker nå i Statens vegvesen ved hovedkontoret i Nord-Norge i Bodø. Og jeg har lagt merke til noe som er litt merkelig, og det er at når jeg skal kjøre bil hjem fra jobb, så setter jeg meg i bilen, så skal jeg kjøre ut fra parkeringsplassen, og så skal jeg svinge ut på hovedveien. Men der er det helt umulig å se om det kommer biler fra høyre side. Hvorfor det? Jo, for det er et stort skilt som sperrer utsikten. Der står det «Velkommen til Statens vegvesen». Og da han sa det, så begynte veteranene å kikke på hverandre og sa «Har vi et sånt skilt? Det kan da ikke stemme». Og så var det en som sa «Jo da, vi har det, og jeg husker godt». Da det ble satt opp for kanskje 10 år siden, da var vi opprørt over det skiltet alle sammen. Og vi tenkte at det må vi jo få fjernet fort som mulig, før det smeller ute på veien der. Det er veldig flaut for Statens vegvesen om det blir en bilulykke på grunn av vårt skilt. Så alle var enige om at det skiltet skulle vekk. Men så gikk ukene, og så gikk månedene, og så gikk årene, og så var folk vant til at det var der, så ingen reagerte på det. Så det måtte en ung jypling til fra utsiden, som påpekte dette her. Han fikk øye på den gorillaen der. Og han fikk veldig mye støtte og ros og sa, flott, sånn skal vi ha det. Du må si fra når du ser noe, og gi beskjed, så skal vi ordne opp i ting. Så det var et godt utfall av den historien. Så vidt jeg vet, så er skiltet borte. Jeg er ikke helt sikker. Men det kom en kar bort til meg en pause, og så sa han syntes ikke det skiltet var så noe problem, fordi alle visste jo at det bare handlet om å legge hodet ned på dashbordet og kikke under. For der var det en stripe hvor man kunne se om det kom biler eller ikke. Og jeg tror dette også er litt typisk, at det å fjerne skiltet er strevsomt. Så vi er litt late, så vi velger heller en enklere løsning som er å kikke under skiltet. Men det er jo selvfølgelig ikke alle som vet at det er det som er knepet. Så gorillaene er der ute. Og hvordan sier jeg fra da når jeg har sett en gorilla? Og det jeg ser i mange arbeidsmiljøer er at man bruker det som kan kalles for hint og håp. Det er å si fra på en veldig forsiktig og skånsom måte, og så håpe at det blir plukket opp. Og når hint og håp virker, så er det uhyre elegant. Dette er et eksempel fra norske kongesagaer, hvor Olav den Hellige sitter på en søndag og spikker på en pinne, og folkene rundt han er urolige, fordi dette er å bryte med helgefreden. Man skal ikke jobbe på en søndag. Men hvordan i all verden sier du fra til en konge at han gjør noe som han ikke burde gjøre?
Det er ingen som tør å gå bort til kongen og si fra, annet enn en trell som sier at i morgen er det mandag, herre. Og da skjønner kongen poenget, og så legger han fra seg pinnen, og så er vi ferdig. Så dette er et eksempel hvor hint og håp virker. Det finnes dessverre en del triste historier hvor det ikke virker. Hint og håp-begrepet har jeg lært fra flykaptein Jarle Gimmestad i SAS, som sier at dette var ganske utbredt i luftfart tidligere. Når man har undersøkt ulykker, så har man funnet ut at en årsak til at ikke ting blir fanget opp, er at juniorer gruer seg for å si fra til seniorer. Så de mest erfarne folkene er gjerne de som ikke får beskjed, eller som folk bruker hint og håp til. Så alle vi som er litt oppe i årene, eller veteraner, er sårbare for det her, fordi at juniorene rundt oss tenker at han eller hun vet jo hva han holder på med. I et eksempel fra luftfart så ligger flyet alt for lavt i terrenget. Og piloten er tydeligvis ikke klar over det, men styrmannen er klar over det, og har sjans til å si at nå ligger vi for lavt, nå må du ta flyet høyere opp. I stedet så sier han, i dag ser vi de trærne veldig godt, sier han. Det er hint og håp, og det går ikke bra. Men det er fristende å bruke hint og håp, fordi da har du også retrettmulighet. Da kan du si at, nei, nei, det var ikke sånn ment. Jeg skjønner jo at du er mye smartere enn meg, jeg bare, for meg så det ut som de trærne var litt nær. Så i mange tilfeller så pakker vi inn budskapet vårt i bomull, og budskapet når rett og slett ikke fram. Jeg fikk et annet eksempel på hint og håp da jeg skulle holde foredrag for noen ledere i en kommune om ytringsklima på jobb, hvordan er det vi snakker sammen. Og rådmannen kom bort til meg før jeg startet opp, og så sa han at jeg må få lov å si noen alvorsord til disse folkene før du starter, for jeg er så misfornøyd med dem. Jeg synes de er så usolidariske. De sitter på hver sin tue og tenker på sitt eget budsjett og sin egen aktivitet. Så jeg må få sagt dette til dem. Jeg synes det var en litt kjip måte å starte dagen på, men han sa, jo, jeg må, nå er det er så sjelden jeg har dem alle foran meg, så jeg må få sagt dette. Og rådmannen gikk opp på podiet, og så sa han, så det han gjorde var å fortelle en veldig søt historie om gjess. Om hvordan gåsa oppfører seg som fellesskap. De flyr i V-formasjon, og når den fremste gåsa blir sliten, så bytter de plass. Hvis en gås faller fra, så er det to gjess som flyr ned for å hente opp igjen den gåsa. Og så videre. Han hadde 5-6 punkter som handlet om hvor solidariske gjess er. Så Falk satt jo i salen og nikket og smilte og syntes det var en veldig søt og fin historie. Det var alt han sa. Og så kom han bort til meg etterpå, så sa han, der fikk de den, sa han. Så han syntes han hadde vært utrolig tøff og kontant, og endelig fått formidlet sin misnøye til lederne, så nå var han sikker på at nå skjer det noe. Nå får vi endring her, endelig. Men jeg tror det budskapet svevde og videre, akkurat som gjessene. Det nådde ikke fram. Så vi trenger å være klare og tydelige. Kan det være kritiske situasjoner hvor dette her blir ekstra utfordrende. Hvordan får vi sagt fra? Og det kan være i jobbsammenhenger at vi lurer på hva gjør jeg nå? Vi er tilbakeholdende. Veldig mange arbeidslivsstudier tyder på at vi er tilbakeholdende, både med å gi ros og støtte, og med å gi kritikk og motstand. Begge deler hører med til det som vi kan kalle for ytringsklima på jobb. Hvordan er det vi sier fra til hverandre? Når vi har fått til et eller annet, så er det veldig energigivende å få høre det, og merke at noen har lagt merke til at jeg har gjort en god jobb. Og så er det også veldig nyttig, de gangene jeg er ferdig med å trå feil, at det er noen som tar et initiativ og stopper meg fra å gå videre. Og jeg vet at det er noen her som synger i kor, så mitt koreksempel. Jeg tror det var en historie som jeg hørte sammen med Anne Rose, min tidligere kollega fra Humanistisk Akademi, på Lillehammer.
I hvert fall, dette var et kor som hadde øvd lenge på et verk. De skulle synge for mange hundre mennesker. Og alt var klart til den store dagen. Koret sto klart. Det var publikum i salen. Dirigenten kommer inn og tar imot applaus fra publikum. Snur seg mot koret og gir den tonen de skal starte opp fra. Og det er feil tone. Det er helt feil tone. Så det brer seg en uro i koret. Skal vi virkelig starte der? Hvis de gjør det, så blir det sur sang ganske kjapt. Hvis dette her er en forsamling av brikker som gjør det de får beskjed om, så blir det surt. Da går det i gang og gjør akkurat som de har fått beskjed om. Hvis det derimot er noen der som tør å yte motstand, så kan det redde situasjonen. I dette tilfellet så er det en person i koret som har med seg stemmegaffel, slår på den og korrigerer tonen fra dirigenten. Og dermed reddes situasjonen. Men det er ganske modig gjort i en sånn kritisk situasjon. Dette kan vi kalle et kritisk kvalitetsøyeblikk. Hva er det neste som skjer nå? Det kan avgjøre kvaliteten på det dette koret leverer. Og jeg stiller det samme spørsmålet i ulike forsamlinger og i ulike organisasjoner. Hva er et sånt kvalitetsøyeblikk hos dere? Et sånt kritisk kvalitetsøyeblikk. Det neste som skjer nå avgjør om dette blir bra eller om det blir en fadese. Og mange steder så er det et sånt vippepunkt hvor hvis ingen tar noe initiativ nå, så går det ikke bra. Jeg snakket med en ingeniør som sa at vi har sånne øyeblikk når vi driver og tegner og skal lage installasjoner til Nordsjøen. Men da kan det være sånn at hvis jeg gjør en feil nå og ingen fanger det opp, så merker vi det på bunnen av havet om 2 år. Da er det plutselig 2 rør som ikke passer sammen, og så er det full stopp i prosjektet. Så vi må være veldig obs på disse tingene og prøve å være tidlig ute med å si fra. Så terskelen for å si fra at det du har gjort nå ser rart ut for meg, er du sikker på at det skal være sånn? Den terskelen trenges å være lav hvis de skal få til spennende ting sammen. Det er 8 av disse her til sammen. Nå er dette 4. Så det er 8 delleksjoner på en måte i dette kurset. Det er greit å be om hjelp. Jeg jobber med en bok om hjelp som skal ut på Cappelen Damm til høsten. Og der har jeg forskjellige historier og refleksjoner rundt det om mennesker hjelper hverandre eller ikke, og hvordan vi spør om hjelp, hvordan vi ber om hjelp, og så videre. Og en av hendelsene som jeg beskriver er fra denne badeplassen her, som ligger 200 meter herfra, nede ved Akerselva. Der er det rigget til en veldig flott badeplass, med en liten bukt hvor barna kan bade, og så kan vi gå ut i elva. For et par år siden så var vi der nede og badet, og det var ekstra mye vann i elva. Det var sterk, stri strøm, så de færreste gikk ut i selve elva. Men en ung mann sto inne i den midterste fossen der. Da har man vann opp hit omtrent. Og når det er vanlig strøm, så er det veldig deilig og fint å være der. Men denne gangen så var det altså kraftig strøm rett imot kroppen. Og han sto der i fossen, og av og til så gikk han mot bredden, og så rygget han tilbake og inn i fossen igjen. Og så begynte folk å gå hjem fra badeplassen, og det begynte å tynnes ut i rekkene. Til slutt var det en som ropte ut til denne karen, «Trenger du hjelp?» Og da kom det med veldig spak stemme at «Ja, jeg kommer meg ikke løs». Så han så virkelig ut som en kar som klarte å komme seg ut av en elv alene. Men han satt fast, og han ville helst ikke si det til noen, at han trengte hjelp. Så det måtte lages en rad med mennesker som kunne trekke han ut av elva. Så etter den hendelsen så ble jeg nysgjerrig på hva er det som gjør at folk holder igjen og er forsiktige med å be om hjelp.
Så noen ganger så trenger vi hjelp, og så har vi sjansen, vi har folk rundt oss. Hva er det som gjør at vi holder igjen og er forsiktige med å be om hjelp? Og jeg har spurt folk på forskjellige arbeidsplasser, hvordan er det hos dere? Hvor enkelt er det for dere å be om hjelp? Og ved et sykehus så sa de at hos oss så er det forskjell på sykepleierne og legene. Og vi merker det gjerne med nye folk. Nye sykepleiere som blir satt til å gjøre noe de ikke har gjort før, de spør om hjelp. De sier, dette har jeg ikke gjort før. Kan du vise meg hvordan dere pleier å gjøre det? For dette er jeg litt usikker på. En lege som er ny og som blir satt til å gjøre noe han ikke har gjort før, han later som han har gjort det før. Det virker som det er flaut å si at dette skjønner jeg ikke, kan du vise meg hvordan det skal gjøres? Og etter at jeg hørte den historien, så ble jeg nysgjerrig på, er det, ok, sykepleiere er stort sett kvinner, leger, flertallet er menn, er det noen kjønnsforskjeller her? Så jeg gikk til forskningen for å prøve å finne ut, er det noen som har undersøkt det, og hva finner de ut? Og mønstret som forskerne finner er at det er kjønnsforskjeller, at vi menn har tyngre for å be om hjelp. Terskelen ligger høyere for oss enn for kvinner. Og når jeg forteller dette, så sier, så i gode lag så får jeg høre historier om bilturer med mannen bak rattet inn i fremmed område hvor man aldri har vært før, hvor en dame sier, kanskje sier at er du sikker på at vi er på rett spor nå? Kan vi, skal vi ikke stoppe, rulle ned vinduet og spørre om vi er på rett spor? Nei, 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 vi kjører på. Så det er litt av det samme. Så tar det lang tid før man faktisk oppdager at vi burde ha snudd for 5 mil siden. Men det er greit å be om hjelp. Jeg tror det også kan påvirke kvaliteten på det vi gjør sammen. At det tidlig går an å spørre om hjelp og si at jeg er usikker på dette her. Kan du vise meg, eller kan du hjelpe meg? Denne historien er altså en av de som jeg beskriver og drøfter i boka om hjelp. Og så kommer jeg med en vill idé til Mari, forlagsredaktør, om hvordan forsiden på boka kunne se ut. At jeg kunne gå ut i elva og stå med vann opp til hit, og så kunne de ta bilder av det. Jeg tenkte, de sier sikkert nei til det, men dessverre har de sagt ja til det. Så senere i dag så skal jeg ut i kaldt vann. Jeg lurer virkelig på hvordan det kommer til å gå. Men det finnes en våtdrakt, tror jeg. Så ja, det er veldig fint. Så vi får se. Det er et spennende prosjekt for senere i dag, i hvert fall. Nei, jeg sier ikke klokkeslett og ikke hvor det skjer. En annen ting som jeg har oppdaget og blitt klar over enda mer når jeg har jobbet med denne boken, er at penger gjør oss mindre empatiske. Og husk at dette kommer fra en person som ble 150 000 kroner rikere for noen få minutter siden. Men en forsker, en amerikansk psykolog som heter Paul Piff, han har eksperimentert for å finne ut hvordan er det med velstand og hjelpsomhet. Og han har blant annet sjekket hva slags biler er det som stopper for fotgjengere. Så han har testet dette hundrevis av ganger for å se om det er noen mønster. Og mønster er veldig klart og tydelig. Sånne biler stopper ikke for fotgjengere. Jo dyrere bilen er, desto færre biler stopper for fotgjengere. De billigste bilene stopper oftere enn de dyreste bilene. Og det er en jevn kurve som helt sammenfaller med verdien på bilen. Så velstand gjør noe med oss. En annen forsker som heter Kathleen Foss har undersøkt hva gjør det med folk at jeg ber dem om å telle gjennom en bunke med penger, sedler. Det er ikke nødvendigvis deres egne penger. Men den der kontakten med penger gjør tre ting med folk. For det første så kvier de seg for å be om hjelp i større grad enn andre. For det andre så tilbyr de ikke hjelp til andre. Og for det tredje så setter de seg lenger vekk fra andre når de får velge hvor skal du sitte i dette rommet her. Så folk som nettopp har telt gjennom en sedelbunke,
fått nærkontakt med penger, de kjenner seg som selvtilstrekkelige. De ser på seg selv som et individ. Så tanken om å være del av et fellesskap svekkes når vi har den der fysiske nærkontakten med penger på en eller annen måte. Her på BI så har vi av og til møter hvor vi skal imponere studentene og få rekruttere dem til studier. Så de sitter sånn som dere gjør nå. Og så skal vi fortelle om studiet vi har å tilby dem på masternivå. Og så hva de kan lære hos oss og hva slags jobber de kan komme til hos oss og så videre. Men vi har en professor i et annet miljø enn det jeg sitter i, som han har med seg bildet av denne bilen. Så hvis dere vil ha sånn bil som dette her, så burde dere ta mitt kurs i nå. Og det virker som en magnet på noen av våre studenter. Så dette er finans- og økonomistudenter som er veldig interessert i, som tradisjonelt da, går etter høy inntekt. Men mens jeg har jobbet med boken, så har jeg også prøvd å få tak i historier om folk som hjelper å støtte hverandre. Og en av henvendelsene fikk jeg fra dette finansmiljøet av studenter. Hvor de er en gruppe, så kommer de til meg og så sier de, vi hjelper hverandre, vi støtter hverandre. Når det er noen som har vært syke, så setter vi oss ned sammen med dem og viser hvordan dette skal gjøres. Og, en av dem mistet faren sin i fjor høst, og de andre stilte opp for henne opp mot eksamen. Så de har en masse sånne ting. Hvis de finner en nettside som virker spennende med faglig innhold, så deler de den med andre. Og dette går litt mot strømmen i det miljøet de sitter i, hvor det er veldig sterke individer med høye ambisjoner og spisse albuer. Og i forskningen så er det blitt vanlig å dele nå mellom kunnskapsdelere og kunnskapsskjulere. Disse studentene som jeg fikk kontakt med, de er typiske kunnskapsdelere. Og det er en del forskning de siste årene som tyder på at det er kunnskapsdelerne som også gjør mest nytte for seg i arbeidslivet. Og at miljøer av kunnskapsdelere gjør det mye skarpere enn miljøer av kunnskapsskjulere. Kunnskapsdelere skaper dynamikk og engasjement rundt seg. Det skjer spennende og uventede ting som ikke skjer i et miljø av kunnskapsskjulere. Og jeg synes det er spennende å tenke da, tanken tilbake til Sokrates og kjenn deg selv. Kjenn deg selv som handler da også om å se utover og se hvem er jeg i denne forsamlingen her og i denne gruppen her, dette fellesskapet her, og hvordan skal vi som fellesskap prestere og gjøre gode ting. Jeg skrev i Dagens Næringsliv om kunnskapsdelerne og disse studentene, og da fikk jeg ganske kjapt en SMS fra en toppleder i Norge som skrev at vi driver med kunnskapsdeling hele tiden. Og vi rekrutterer kunnskapsdelere. Og vi gjør det ikke fordi vi er snille og greie, vi gjør det fordi det gjør utslag på bunnlinja. Så vi tjener mer penger med kunnskapsdelerne enn med kunnskapsskjulerne. Og dette er også sånn som vi på BI må ta til oss, rektor, og tenke på hva er det vi lærer bort til studentene våre rundt dette her. Sånn. Jeg har en filosofisk helt som heter Esa Saarinen. Han har stått i dette rommet her og undervist, og han er av og til på besøk i Oslo. Han har jobbet mye i finske virksomheter, i Nokia og i Marimekko og andre steder, og formidler spennende tanker. For litt over et år siden så var han involvert i en dramatisk hendelse. Altså Esa er veldig åpen når han møter nye mennesker. Han pleier å insistere på at det skal være tomt i auditoriet før han starter, og så står han i døra og håndhilser på alle som kommer inn. Så han møter folk åpent. I mars i fjor så var det en student som kom mot han smilende og sa at «Jeg har noe til deg», sa han. Han hadde en plastpose rundt hånda.
Og så kjørte han fram hånda si og knivstak han i magen. Så Esa, som på vanlig vis møtte mennesket åpent, han fikk en kniv, et knivstikk rett inn i magen. Han ble sendt på sykehus og operert, og det gikk bra. Han overlevde. Og i januar så var han tilbake her i Oslo, og jeg var veldig spent på om han fremdeles skulle stå i døra og ta imot folk, eller om han var mer reservert i møte med andre mennesker. Men han kjører samme stilen, og han hadde noen ting som han da la vekt på, som han hadde lært og erkjent etter denne dramatiske hendelsen, og en av dem var at det er mer godt ved folk enn det du er klar over. Og det tenker jeg litt når jeg ser liksom fastlåste situasjoner på arbeidsplasser, hvor folk er i konflikt med hverandre, tenker jeg at se på kollegaene dine en gang til. Noe av det, konklusjonen han trekker er at vi henger oss opp i irriterende overflatefenomener, i stedet for å se bakenfor det og si at dette her er faktisk mennesker som jeg må finne fram til, og som jeg må få en god relasjon til. Esa sier at når han har, i denne tiden hvor han skal bli frisk, så har folk kommet bort til han og spurt hvordan går det med deg. Han har spesielt rørende historie da han skulle gå over et fotgjengefelt i Helsinki, og halvveis over så møter han en hjemløs kvinne, en sliten kvinne som ser opp på han og så sier «Jeg håper det går bra med deg», sier hun uten noen innledning. Og han har flere sånne opplevelser som viser at folk, det er en omsorg som ligger bakenfor noe som kanskje kan være irriterende overflate fenomener på et vis. Siste punkt. Dette er et bilde fra en film som opprinnelig ble forbudt i Norge fordi den var blasfemisk. Life of Brian av Monty Python. Det er en sekvens der som jeg viser til mine studenter som siste del av siste forelesning. Jeg har tilsammen 500 studenter på Master of Science som tar et kurs i Applied Business Ethics, som er et kurs jeg har satt sammen. Og mitt farvel til dem det blir det samme som er, på en måte er mitt farvel til dere. De sitter og er veldig noterer flittig og er lydige og lystrer og ordrer og så videre. Så forteller jeg dem om, eller så viser jeg dem dette filmklippet. Det handler jo da om Brian som ikke må forveksles med Jesus. Filmen ble tillatt vist i Norge etter at man satt opp en tekst i forkant som stod at Brian må ikke forveksles med Jesus. Så etter at den kom på, så var det umulig å ikke tenke på Jesus når man så Brian. Men det var i hvert fall meningen at man skulle overstyre den mulige feiltolkningen. Da. Men Brian går rundt i Palestina og blir tatt for å være Messias. Han ønsker jo ikke det, men det er en hel flokk som følger etter han, og som venter på det neste han skal gjøre. Han løper av gårde, og så mister han skoen sin, og så tar alle de bak, de tar det som et tegn på at nå skal vi gå uten bare med en sko. Så de tar av seg skoen, de også. Men en morgen så står Brian opp, og så åpner han vinduet sitt, og så står det en stor flokk utenfor. Og så tenker han, nå må jeg si et alvorsord til dem, så de skjønner at de ikke skal følge meg. Så han starter med å si, you are all individuals. Og de svarer da i kor, we are all individuals. Og så sier han, dere må tenke selv. Ja, vi må tenke selv. Og så videre. Og det er, liksom, det er et alvor i det også, at målet mitt med det kurset i Business Ethics er å forberede studentene på, på virkeligheten etter BI. Og virkeligheten etter BI er at de vil havne i situasjoner
hvor de blir bedt om å gjøre ting som går imot det de står for selv. Så noe av det Brian sitt budskap jo at hvis vi må stå for noe, og dere må stå for noe, og ha noen grunnholdninger som dere ikke viker fra, på en måte. Og i kritiske situasjoner så er det fort gjort å være blind for gorillaen, og høre, se at alle andre gjør det jo, så da gjør jeg det samme som alle andre gjør. Så forhåpentligvis så kan det trigge en eller annen slags motstand hos studentene på at det er ikke bare å gjøre det du får beskjed om, og det er ikke bare å lystre ordre, selv om det er fort gjort å havne i den situasjonen. Så det tror jeg noe av det viktigste lærdommen etter Sokrates, og på en måte se seg omkring og tørre å stå for noe og ha en grunnholdning til det du holder på med, og kanskje bestemme seg for det før man står i kampens hete og kan bli drevet i retning av å gjøre ting som man ikke synes egentlig er ok. Da. Så jeg stopper der foreløpig. Tusen takk for at dere har hørt på. Tusen takk. Nå er det muntlig eksamen. Her har jeg de 8 punktene, og jeg har tatt vekk noen ord. Så nå får dere 2-3 minutter snakk med noen i nærheten av dere, og prøv å fylle ut hva er det som mangler her. Skal du ha. Ok, nå har dere fått forberedt dere til muntlig eksamen. Jeg skal ikke peke på Sverre for eksempel og be han om å komme med alle svarene, men vi kan se om vi klarer å ta det i kor. Kjenn deg. Selv. Hold øynene åpne for. Gorilla. Bruk klar tale og ikke. Din hånd. Nå høres det veldig sånn militant ut. Vi burde egentlig synge det, vi burde egentlig ha et kor som hadde musikk til dette her. Vær. Ja, med å gi mot og støtte motstand. Det er greit å be om. Hjelp. Penger gjør oss mindre. Det er mer. Godt. Ja. You are all. We are all. Ah, fantastisk.